Hei og velkommen til en ny episode av Game Dev Tycoon. I denne episoden så, eller i forrige episode så tok vi og lagde Can We Reach That Building. Og jeg hadde veldig forhåpninger til det spillet. Og vi har fått det greit med hype også, så da får vi satse på, skal vi se nå om kritikerne er enige med meg. Og 10. Enda en 10'er. Og 10 igjen. Ah, 9. Og nesten blank 10'er. Da får vi se da, hvordan... Well done, your game, Can We Reach That Building, has been your best game ever, been published by your company. It has been scored 9.75 with a profit of 900, men det kommer jo til å øke. Rank 1. Da er vi oppe i 11.000 fans. Research, new topic. Hospital. It's a news game by caused a storm of good reviews and excited customers. Industry professionals say that Can We Reach That Building is one of these rare games that will set a new quality standard for future games. It seems that BT Games really has made gaming history with Can We Reach That Building. Well done. This is very special for our age that recently managed to gain access to some critical systems of one of your competitioners. If you want to play war games, then transfer it to the enclosed location and will initiate sabotage. Decline. Jeg vil, det vil jeg ikke drive med. Nå er jeg oppe i 4,5 mil. Parkour and adventure is a great combination. Sound seems to be not very important for this type of game. Research. Skal vi... Mono sound. Research. Nei, jeg skal bruke den tida de siste to, på trener litt, tenker jeg. Train. Han har bra med design. Jeg vil hovedsakelig få teknologi på han, men jeg vil få opp enda mer speed. Jeg vil ha mye speed. Train. Her kan jeg litt av alt egentlig. Jeg vil ha opp jeg tror jeg tar research faktisk. Få opp litt mer research for nytt. Ja. Jeg tror jeg kjører den der. Game the list. Sånn. Solgt nesten 500 000 kopier og nesten 3,4 millioner. Nå begynner vi å få litt sånn litt stabil økonomi også. Men jeg vil ikke bruke for mye enda. Det går fort ned, altså til null. For... Jeg vil prøve å lage et nytt spill. Pick topic. Hospital. Simulation. Pick platform. Et spill som jeg spilte mye for mange år siden. Er Team Hospital.
Det var vel en av favorittspillene mine i den periode. Jeg elsker jo sånn tycoon-spill og sånne ting. Og som Team Park også spilte jeg mye. Simulation. Tror vi gjør sånn. Trenger ikke noe story veldig stil. Jeg kan ta med det. I'm working on a new game, will you be willing to share? Agree. Nation game, can you tell us whether such a game would usually receive more focus on dialogues or on level design? That be your level design there. Thank you for time. In a recent interview with BT Game, we discussed their upcoming hospital simulation game. And ask company founder Blacktrout how different development areas are prioritized. In the interview, Blacktrout said that level design is of particular importance for such a game, and it seems that other industry professionals agree with this. Every game development project has limited resources, so it's very important to use the time most effectively. Buy a black bull. Graphics. World design. Sånn. Nintendo 64. Vi ser da, hvordan Team Hospital slår til. Og begge level opp på begge også. Research available. Multiplayer quick saving, realistic water, better a day and night cycle. Send on location. Oh, 9. Nå har vi mye, er vi heldige med spillene våre her altså. Har vi mye ordentlig spill. Da. Jeg skal ikke klage. 3-9 og en 8-er. Tower defense. Kunne ikke fått noe hockey eller noe fotball eller noe sånt snart da, så vi kan lage et ordentlig sportsspill, så vi kan lage en ordentlig sequel. Modern beat'em-up cyberpunk. Jeg vet ikke hva modern er engang, men... Modern, så nå er det Modern Warfare da, vel? Ja, vi får bare ta en liten entenverknevits nå når vi ikke er midt i et laget spill. Release the game, shines of technical excellence, clearly developer knows what they're doing. Really will a game capture the US, much as Team Hospital. Research train. Jeg har 15.
train. Speed. Train. Design. Da har Nintendo 64 blitt released. Vi ser mange som besøker lille steinen vår i år da. 61 000. Skal vi se om vi får game demo. Bruke på det, 400 000. Ja, prøver å få inn en ny ansatt nå, så der. Design, speed. Skryt av han der i hvert fall. 32 Jeg tror vi tar han her, ja. 232. Nei. Sånn. Train. Steff, velkommen. Jeg solgte ikke en million engang. Generate game report. Select. Train. Design på den igjen. Ja. Train og design. Kan ta litt mer på speed på. Gameplay seems very important. Game business. Starting to grow your team. We've updated our client list, so if you're looking for some contract work, let me know. Skal vi kjøre på å ansette en til nå med en gang? Tror vi gjør det, ja. Show real. Har vi en som er litt potet? To poteter på en måte, altså han er mest på tech. Med mye design. Bra speed. Det blir han her da. Migeru Miyamoto på en japaneser. Train staff welcome training. A friend of mine is greatly involved in an organization which aims to get more women into technology. They are looking for a sponsor and I thought that this will be a perfect opportunity for us. Would you like to help out? Yeah. Highly praised move to get more women into technology roles. Blackthroat, the CEO at BT Games, said we will love to see more women in the game industry. In 2 months, Supertest will be taken off the market.
Han, da er det nesten de to nye ansatte vi får med oss, så jeg tror vi avslutter episoden der, ja. Og så fortsetter vi i neste episode. Takk for nå.